fra 1960 til 1970 så var jeg lærer på arkitektavdelingen på NTH. For da heter det NTH og ikke NTNU, for da var det ikke slått sammen. Og det var altså da under professor Arne Holm, og jeg var lærer i form og farge for arkitektstudentene. Og der traff jeg jo, det var en utrolig rik tid, fordi at vi lærte jo så mye selv av å korrigere studentene og av miljøet. Fordi at vi var jo, Arne Holm var jo en strålende professor og pedagog som ansatte kunstnere. Så det var jo syv kunstnere oppe her som, på den arkitektavdelingen. Det var et rikt kunstmiljø oppe her også. Mye, det absolutt det rikeste miljøet som jeg har opplevd i Norge når det gjelder kunst, og uten tvil det de 10 årene som har betydd mest for meg i min karriere. Du vet, i en heldig pedagogisk situasjon, så lærer læreren like mye som studenten, altså, for man lærer av hverandre. Og jeg lærte utrolig mye av studentene, fordi jeg var nødt til å verbalisere, jeg var nødt til å finne uttrykk for hva jeg mente, og for at studentene skulle forstå det. Og studentene på sin side hadde jo et oppkomme av ungdomskraft og livsmot og oppfinnsomhet som altså kom meg til gode igjen i alle de oppgavene som de gjorde, og som jeg altså da ble påvirket faktisk på min, på den veien også. Det er mange ting jeg husker godt. Jeg husker jo ikke minst det gode miljøet, altså den kameratskapet, vennskapet som var mellom studenter og lærere, hvor vi var jo sveiset sammen i en helhet, og hadde jo også da, vi festet jo sammen også i studentersamfunnet, ikke sant, og hadde den der mer festlige, intellektuelle delen av samværet, var jo også fantastisk morsomt å oppleve. Så det husker jeg i hvert fall godt, og jeg husker godt også den velvilligheten og den motiveringen som studentene alltid hadde. Det var jo morsomt fra ende til annen hele tiden, altså. Og vi arbeidet jo ganske lange dager, fra 11 til 7 hver dag, og om lørdaget fra 11 til 2. Jeg savner jo kulturen, jeg savner diskusjonen, jeg savner faktisk det elementet av Europa som jeg møtte her også. Det europeiske elementet savner jeg faktisk, og det synes jeg er ganske viktig, og derfor reser jeg mye også. Fordi at det savner jeg jo i Trondheim nå. Det glimt av Europa som vi hadde på Høgskolen.